I hjertet av Finnskogen ligger Sulrya, et lite samfunn hvor det bor rundt 200 mennesker. Hit kommer de som ønsker å oppleve kulturaktiviteter og friluft. Finnskogen kro og motell har siden 1972 tatt imot både lokalbefolkningen og tilreisende turister. I dag så har vi prøvd å få det til å bli et samlingssted for ikke bare lokalbefolkningen på Sulrya, men for de som er glad i Finnskogen. Det tror jeg vi har oppnådd. Vi har fått til mye arrangementer, vi driver mye aktiviteter, og det er vi helt nødt for når vi holder til langt utenfor allfarvei. Tanken som stedet er kalt, ble allerede etablert i 40 årene etter krigen. Den gang var bensinsalg hovedinntektene. Så like etter krigen så solgte man bensin på fat, russerbensin. I hvert fall i 1945, 1946, 1947 så var det jo gjenoppbygging og også inn på Innlandet sånn her, og litt isolert sted som trengte både butikk og bensinstasjon da. Og så var det på kirken her, der var det da etablert en bensinstasjon som eides av drosjeeiernes felleskjøp i Oslo. Men i hvert fall så ble den bensinstasjonen på kirken her, den fikk da en avlegger her inne på Sulrya. Men det var først i 1968 det begynte for alvor for familien Neby. Da kom min far inn i bildet. Så var det jo da press fra oljeselskapet som gjerne ville ha nye saker og ting, også her inne på skogen. Fikk vi jo noe tilskudd fra oljeselskapet da. Og så bestemte vi da at vi skulle bygge nytt. Og i 1972 sto bensinstasjonen og kroa ferdig. I 96 så bygde vi ut, og vi fortsatte med det, og det fortsetter vi fremdeles med. 2006 ble et marerittår for Finnskogen kro og motell, da bygningen brant ned etter en eksplosiv brann. Årsaken til brannen var en bil med gass og bensin som var parkert utenfor kroa. Denne begynte å brenne. Allerede samme kveld bestemte vertskapet seg for å bygge kroa og bensinstasjonen opp igjen. Oddvar og Eva tegnet selv utkastet av bygget. Det var bare jeg som var på jobb når det brant, for Oddvar var i Trysil. Og når han kom ned på kvelden, så, ja, mannfolk er ikke alltid enkle, han var i hvert fall ikke det den kvelden, det skal jeg love deg. Men så sa jeg, det er jo bare å bygge opp igjen, og jeg må også gi en ros til Grue kommune, det å være en ordfører. Han kom opp her, tror jeg, før brandbilen og sa, bare bygg Eva, du trenger ikke å søke om noen ting, bare bygg, vi skal hjelpe deg hele veien. Og det gjorde de. I dag har Finnskogen kro og motell bygd ut og økt arrangementstilbudene. Ringa stjerner blenker i den bleike juni natt, men jeg vet andre. I dag har vi jo både camping, overnatting med hytter, motellrom. Vi har overnattingskapasitet til 100 personer. Vi har bilverksted, vi har da kroa med alle fasiliteter, og vi har en stor utescene. Kanskje for 10-15 år siden så hadde vi ett stort arrangement i året, og det var Finnskogdagene. I dag har vi store arrangement nesten hver måned, og noen gang flere ganger i måneden. Det er vi nødt for. Og det er derfor vi har bygd ut, og det er derfor vi har det slik vi har det i dag. Når folk kommer hit, så er de først og fremst kanskje opptatt av bygget vi har, som er ganske unikt. Men det at vi har dyrehavet, det er like morsomt for de på ett år som begynner å stabbe av gårde, som de på 90 med rullator. Dyr er for alle. Og det aller siste tilskuddet på Finnskogen kro og motell er et eget bilverksted, som ble åpnet i 2016. Men det er ikke første gangen det er et eget bilverksted her. Nei, bestefaren min begynte på 70-tallet, og så drev faren min verksted her. Hvordan er det å drive verksted her på Sulrya? Nei, det går veldig bra faktisk. Det kommer kunder fra Kongsvinger og helt fra Oslo faktisk. Du er fornøyd? Ja, veldig fornøyd. Far Oddvar Neby er samler av gamle antikviteter, og det startet med en gammel motorsykkel. Da var jeg 12 år, og da sa faren min til meg, du skal få den her gamle 98-kubikeren. Så
så har du den å skru på, sa han. Og etter det har samlingen blitt større og kanskje gått litt overstyr. Ja, det har det vært, vet du, og det er det vel fortsatt også. Men jeg har kommet over den der verste syken om å beholde alt. Og Eva sier jo ofte det hun sa da, ofte det at nå får du ikke dra inn i mer, for da har vi ikke plass selv. Og det er jo, ligger jo noe i det da. Nyrenoverte lokaler. Ja, det stemmer. Jeg har blitt en del av butikken til Oddvar Neby. Ja. Og vi har hatt et, ja, kall det opprydding, utskifting av varer. Vi har gjort det litt annerledes enn det har vært her før. Ja. Og dere har hatt en del auksjoner også? Vi har hatt en del auksjoner, ja. Og vi kommer til å fortsette med å ha jevnlige auksjoner. Hvordan er omsetningen? Nei, det går ganske greit. Det er klart vi er å snu litt ting som har vært her før og litt sånn. Så det tar jo selvfølgelig litt tid, men jeg føler vi er på rett vei. Og det er mye positivitet å høre om butikken og auksjonene også. Så vi ser positivt på det. Spennende, flotte, fine varer. Vi har alltid fra antikviteter til glass, porselen, klokker, kniver. Så vi prøver å ha bredt spekter på det. Oddvar holder mange auksjoner i løpet av året, og sommeren er best. Ja, det er det jo. Sommeren er jo det, og så er det jo i perioder hvor det er jo så at jeg håndterer jo disse boene da, og det er jo som regel dødsbo som jeg må ta, og det tar jeg jo hensyn til. Så det er ikke bare rå business her, det er også mye sånn litt sosialt befenget da. Og det synes jeg er helt ok. Betjeningen på Finnskogen Kro og Motell hviler ikke, og mellom alle kulturkvelder de arrangerer, er det plass til flere private arrangementer av ymse art. Og når du i tillegg får hjemmelaget mat, skulle det meste være dekket. Kanskje på et lite sted er det veldig viktig at man kan komme og møtes. Det er ikke alltid like lett å gå hjem til naboen i 2017 som det var for 30 år siden, men nå siden vi møtes på tanken, og det synes vi er kjempekoselig. Øyvind Ros er komiker, musiker og sanger. I tillegg har han bakgrunn fra teatermiljø. Han har blitt en del av familien på tanken. Jeg tror det begynte med at det var et arrangement i forbindelse med at det hadde vært brann og sånt. Og vi hadde det er tanken som teller, hva det fant ut. Og etter det så ble vi stadig vært bedt om å komme hit og være morosamme. Og så var det en Oddvar som også fant på dette at vi skulle ha sånne jugarkvelder, da, sånne tømmerkøyekvelder. Og det har vi vel hatt mange titals av etter hvert de siste årene, så det har blitt en god tradisjon. Det er som å komme hjem hit opp, vet du. Ja, der blir vi alltid så utrolig godt ivaretatt. Og ja, føler den hjemlig gode atmosfæren. Det er liksom Finnskog-familien, dette her som holder til her på tanken. Det er jo en familie som holder til her også. Ekte familiebedrift, så det er koselig. Når dagen er omme og det times sentral, å være ordentlig menneske med vilje og med sjel, da står det til liv inn i skyggen, ta en bil. Det er Jonasen, takk over tid med jekk og tong og fil. For den beste bilen i verden er den som han har nå. Ja, du skulle bare høre hvis motoren ville gå. Den kroppen som solten han er ærlig, det er visst. Men er det gamle plugger din, så blir det dårlig gnist. Men se for en farge, nærmest lilla okergul. Og ratt og brems og spedometer, bært og fire hjul. Så den beste bilen i verden er den som han har nå. Ja, du skulle bare høre hvis fotoren ville gå. Og unga de hopper i den blanke fine vogn. I år skal vi på ferietur til tanta vår i Sogn. Og Jonasen stuper i en vrang og vanskelig sak. Så unga kan studere høsten, far de ser ut bak. Og den beste bilen i verden er den som
han er nå. Ja, du skulle bare høre hvis motoren ville gå. Så er det frua da. Fru Jonassen kommer ut med litt kaffe på ei fjøl, og syns at han er flink som kan å reparere sjøl. Hun vil ikke krenke han før han har så følsomt sinn, og særlig når han leiter etter feil han ikke finner. Når beste bilen i verden er den som han er nå. Ja, du skulle bare høre hvis motoren ville gå. Og Jonassen henger over sveiva som en klekk, med auga lyser kvite inn i oljesøl og skjegg. Men unga dom sytrer for at ferien doms er slutt, men Jonassen han skratte, for nå sa det putt, putt, putt. For beste bilen i verden er den som han er nå. Ja, du skulle bare høre hvis motoren ville gå. For den beste bilen i verden er den som han er nå. Ja, du skulle bare høre hvis motoren ville gå. I slørblå juni kveld og svaler oss ute på trammen, og alt vi ser på får dobbelt liv fordi vi sanser det sammen. Se skogsjøen ligge og skinne rett av sunkne solefalls rike, og blankt som en ting av gammalt sølv er skriket som lommen skriker. Og heggen ved grinda den brenner så stilt av nykveikte blomsterkvaster. Nå skjelver den kvitt i et pust av vind. Det er som om noe haster. Og flytt deg litt nærmere inn til meg her på kjøkkentrammen. Den er så svimmende kort den stund vi mennesker er sammen. Flytt deg litt nærmere inn til meg her på kjøkkentrammen. Den er så svimmende kort den stund vi mennesker.